Velkommen til markedsdialog for Norges største tunnelprosjekt, fellesprosjektet E16 og Vossebanen Arna-Stanghelle. Mitt navn er Julie Sønnevig, og jeg er kontraktsrådgiver i fellesprosjektet. Hovedtemaet for dagen i dag er å presentere kontraktstrategien til prosjektet. Vi kommer til å presentere hver enkelt kontrakt og vise tilhørende riggarealer og deponi. Og selv om vi nå er klar med en kontraktstrategi for prosjektet, så vil vi gjerne understreke det at det fortsatt er mulig å gjøre justeringer basert på de innspillene som dere kommer med. Men før vi går i gang med kontraktstrategien, så starter vi med en generell presentasjon av prosjektet. Og dette blir nok noe repetisjon for de av dere som deltok på forrige markedsdialog. Siden forrige markedsdialogen så har prosjektet jobbet med reguleringsplanen, og denne forventes nå vedtatt rundt årsskiftet. Vi har også en søknad om sjødeponi til behandling hos statsforvalteren, og denne vil bli behandlet i forbindelse med reguleringsplanen. Siden sist så har vi også fått på plass en ny prosjektsjef til fellesprosjektet, Katrine, og det er hun som kommer til å gå gjennom prosjektet og kontraktstrategien videre. Hei, mitt navn er Katrine Astad, og jeg er prosjektsjef for utbygging av fellesprosjektet Arna-Stanghelle. Fellesprosjektet Arna-Stanghelle er et samarbeid mellom Statens vegvesen og Bane NOR. Prosjektet er lokalisert på Vestlandet, og traseen går mellom Arna i Bergen og Stanghelle i Vaksdal. Som dere ser, så går strekningen i dag i ulendt terreng, og det er trangt mellom fjord og fjell. Dette skal prosjektet nå gjøre noe med ved å legge mesteparten av ny trosé i fjell. Fellesprosjektet skal bygges som ett sammenhengende tunnelsystem, der både vei og bane har et felles rømningssystem. Et felles tunnelsystem med ett rømningskonsept det bidrar til store innsparinger for de totale utbyggingskostnadene. Prosjektet skal nå fjerne skredfarlige strekninger, og i tillegg skal infrastrukturen utformes slik at risiko for andre ulykker blir redusert. Reisetiden den skal reduseres med 7 minutter for vei og 14 minutter for bane. Kapasiteten på jernbanen skal også økes. På strekningen Arna-Trengereid så er tunnelen 9 kilometer. På strekningen Trengereid-Vaksdal så er bane- og veitunnel 10 kilometer. Gjennom Vaksdal så har vi to alternative traseer. B1. Der går vei og jernbane parallelt gjennom Vaksdal. Og i B2 så går jernbanen gjennom Vaksdal, mens veien går i tolåsen. Veitunnelen mellom Vaksdal og Helle den er rundt 9 km lang, mens banetunnelen mellom Vaksdal og Stanghelle er 8 km. Og til sammen så er Norges største tunnelprosjekt ca. 28 km langt, der summen av tunnelen utgjør nesten 70 km. Tunneltraseen den går gjennom hardt fjell, og det er tradisjonell drivemetode med boring og sprenging som er lagt til grunn for arbeidet med reguleringsplan. Vi vurderer det som utfordrende med bruk av TBM på jernbanetunnelet, fordi vi har et tosporet tunnelløp med diameter over 14 meter for jernbanetunnelet. På veitunnelet så er TBM problematisk blant annet på grunn av utvidelse for havarinisjer for hver 250. meter. I tillegg til dette så er tilgjengelig effekt i anleggsperioden avhengig av kapasiteten i det sentrale og regionale distribusjonsnettet. Det er også avhengig av den overordnede fremdriften og antall samtidig pågående aktiviteter. Og per i dag så er det ikke sikkert hvor mye effekt prosjektet kan benytte seg av. Og dermed er det også usikkert om det er nok kapasitet til drift av flere TBM-er samtidig. De geologiske forholdene langs traseen består av mange overganger mellom ulike bergarter. Bergartgrenser og strukturer og svakhetssoner har generelt en orientering slik at de krysser vei- og banelinjen med relativt gunstig vinkel. På
På strekningen Vaksdal-Stanghelle-Helle så følger tunnelen strukturer i grunn. Erfaringer fra flere tunneler drevet mellom Arna og Stanghelle tilsier at dette er relativt gunstige forhold for konvensjonell driving. Foreløpig estimat av bergmassekvalitet og bergmasseklasser indikerer at ca. 90% av bergmassene vil ligge i klasse B til D, med en hovedvekt i klasse C. De resterende 10% antas å kreve tung sikring og redusert salvelengder. Injeksjonsomfanget antas foreløpig å være ca. 13-18% av tunnellengden. Det vil være særlig krav knyttet til de vernete myrområdene ved Reppadal i Arna og ved Kråmyrene ved Søre Skulstad på Trengereid. Fukt og spredte drypp må forventes, anslagsvis 75-85% av tunnellengden. Tunnelen skal i utgangspunktet vannsikres i hele lengden, men det vurderes å redusere vannsikringen ved tørre områder i banetunnelen. I Arna vil broer for ny E16 fundamenteres direkte på fjell, mens ett landkar fundamenteres på peler. Ved Arna stasjon så er det kort dybde til berg, og det er påvist setningsgivende masser som har masseutskiftet før fundamenteringen av banen. Det skal prosjekteres spunt for lokalvei, og museumsjernbanen skal midlertidig demonteres ved bygging av ny portal. På Trengereid er det for det meste faste masser med en tykkelse på i overkant av 5 meter. Infrastruktur fundamenteres på fyllmasser eller sprengt berg. Jernbanekulvert vil kreve en stor byggegrop som blir tildekt etter ferdigstillelsen av kulvert. Tiltak rundt Vaksdalselven vil være forbelastning i sør og komprimering og grunnforsterkningstiltak i nord. Broer vil bli fundamentert på peler. Deler av jernbanen vil fundamenteres på pelet betongplate. Portaler i sør vil fundamenteres på peler, mens portaler i nord fundamenteres på steinsåle over sprengt berg. På Stanghelle må man sikre urmasser før man kan etablere kulvert. Grunnforhold har stor variasjon fra fastere masser i sør til løsere masser i nord, inkludert leire. Omfattende sikringstiltak som støttekonstruksjon, fundamentering av konstruksjoner, grunnforsterkende tiltak, samt fundamentering på peler er tiltenkt. Helle har vekslende grunnforhold, inkludert leire. Tiltak som geonett og duk vil være nødvendig. Et av særpregene ved dette prosjektet er at det i stor grad er etablert felles løsninger. Her bygger vi et felles tunnelsystem med et felles rømningskonsept. Målet er at dette skal gi synergier og medføre lavere utbyggingskostnader, sammenlignet med prosjekter der vei og jernbane bygges adskilt fra hverandre på samme strekning. Et felles rømningskonsept det er ikke gjennomført tidligere i Norge, og vi vil stille store krav til våre rådgivere og entreprenører for å sikre at vi sammen kan lykkes. På strekningen Arna-Trengereid så er det rømning mellom veitunneler for hver 250 meter. For jernbanen mellom Arna og Takvam så vil jernbanetunnelen ha rømning ut i friluft og til eksisterende Arna-Nipa-tunnel på E16. Mellom Takvam og Trengereid så er det rømning minst hver 1000 meter, der man kobler seg til en havarinisje i den nye veitunnelen som ligger nærmest jernbanetunnel. For strekningen Trengereid-Stanghelle-Helle så er det rømningspassasje minst hver 500 meter mellom jernbane og havarinisje i veitunnel. På denne strekningen så vil det totalt etableres 14-15 felles tekniske hus, og de kommer hver 1500 meter i forbindelse med en havarinisje i veitunnel.
Fra havarinisjen så vil det være tilkomst til teknisk hus, og der vil BKK ha sitt høyspentanlegg i et eget dedikert rom, som fordeler strøm videre til henholdsvis vei og bane. Denne løsningen med felles teknisk hus er ikke bygget tidligere, og det vil kreve god samhandling mellom oss som byggherre og prosjekterende rådgiver og entreprenør. Veitunneler, de er planlagt etter Statens vegvesen sin håndbok N100 veiklasse 5. Jernbanetunneler, de er planlagt med utgangspunkt i teknisk designbasis for intercity. På veien så er det to forskjellige tunneltverrsnitt på strekningen. På Arna-Trengereid så er det planlagt to tunneler med enveistrafikk. Tunnelene har T9,5 profil i klasse E. Tverrsnittet er ca. 67 kvadrat. Det er planlagt med ca. 12 meter bergstabbe mellom tunnelene. På strekningen Trengereid-Helle er det planlagt med ett tunnelløp med toveistrafikk. Tunnelet har T10,5 profil i klasse D, som da har et tverrsnitt på ca. 75 kvadrat. Rampekryssene i tunnel ved Trengereid og Vaksdal har godkjent utforming fra Vegdirektoratet. Tunnelen er planlagt som ett tunnelløp med enveistrafikk og ett havarifelt. Tunnelet har T7,5 profil med tverrsnitt på ca. 52 kvadrat. For jernbanen så er hele strekningen fra Arna til Stanghelle som hovedregel planlagt med en dobbeltsporetunnel med et tverrsnitt på 121 kvadratmeter. Sør for Stanghelle så er det planlagt ett midtstilt ventespor, sånn at trafikkflyten i begge retninger kan optimaliseres. Den trippelsporete delen av tunnelet, den er i underkant av 1000 meter og har et tverrsnitt på 179 kvadrat. Øst for Arna, før Arna stasjon, så deles dobbeltsporet opp i to enkle tunneler, der den ene tunnelen kobles mot sørsiden av dagens stasjon i spor 3, mens det andre sporet vil gå via dagens Arna-Nipa-tunnel til spor 1. Arna-Nipa-tunnelen vil bli oppgradert med nytt profil de første 600 meterne fra Arna stasjon. På denne strekningen vil det bli bygget en rømningstunnel for å ivareta sikkerheten. Tverrsnittet for de to enkeltsporete tunnelene her vil være ca. 77 kvadrat. Håndtering av overskuddsmasser er en kritisk suksessfaktor for prosjektet. De tre lange tunnelstrekningene de vil til sammen produsere over 10 millioner anbrakte kubikk med stein. Potensialet for gjenbruk av stein i prosjektet er ca. 800 000 kubikk. Landdeponiene de er plassert ved Tangelandsheiene, Vestredalen, Trengereidalen, Idlersundet og Dalehagen. Potensialet for deponering på land det er ca. 3 millioner kubikk. Det betyr at rundt 7 millioner kubikk må håndteres på en annen måte. Og som følge av det store volumet, så er det planlagt for ett tverrslag til sjø for hver av de tre tunnelstrekningene. Sjødeponi det vil være en viktig faktor for prosjektet. Det foreligger i dag en søknad om plassering av opp til 9 millioner anbrakte kubikk av rene masser i sjø hos statsforvalteren. Fra midlertidig flytende kaianlegg så kan steinmasser skippes til eksterne mottakere eller plasseres direkte i fjorden. Det legges til grunn at det skal være tre anlegg som benyttes, ett for hver av tunnelstrekningene. Og det er ved anleggstverrslagene ved Romslo, Langhelleneset og Fossmarkområdet. Her er et eksempel for kaianlegget ved Langhelleneset. Steinmassene skal føres fra lekter og ned til kvote minus 50 i tette rør. Massen vil da fordele seg i en skjegleform fra kvote minus 310 til minus 100 i dette tilfellet. Netteier BKK de sørger for strøm frem til nettstasjon ved rigg- og anleggsområdet.
Effektbehovet for hele prosjektet det foreløpig stipulert til å være 60 megavoltampere. I henhold til stortingsmelding 13 vil det i 2025 stilles krav til at alle anleggsplasser i transportsektoren skal være fossilfrie. Dette må løses ved hjelp av ulike typer energibærere. Og dette fordi det er begrenset kapasitet for overføring av elektrisk energi i området. For å ta ned toppbelastninger i distribusjonsnettet, så vil det være nødvendig med tiltak som jevner ut belastningen. Eksempel på dette er lading av anleggsmaskiner fordelt ut i tid, ved å benytte batteriløsninger og hydrogen, og gravemaskiner på kabel. Her ønsker vi gjerne innspill fra dere på hva som kan være gode og klimavennlige løsninger for prosjektet. Entreprenørene må selv fordele strøm og drifte det elektriske anlegget på sitt anleggsområde. Tilgjengelig effekt per kontrakt det er ikke avklart på nåværende tidspunkt. Da er det på tide å presentere kontraktstrategien til prosjektet. Vi legger frem strategien slik den er jobbet frem i dag, men vi ønsker svært gjerne innspill fra rådgivere og entreprenører på størrelser, grensesnitt, kontraktsform, anskaffelsesmetode og andre problemstillinger som enda ikke er løst i sin helhet. Kontraktstrategigruppen til fellesprosjektet har benyttet innspillet fra markedsdialogen som ble gjennomført i november 2019, samt interne føringer, og sett på hvilke muligheter det er for å få mest mulig effektiv anleggsvirksomhet, samtidig som kontraktene er interessante for markedet. Dette har resultert i at prosjektet i dag er delt inn i 2 rådgiverkontrakter og 9 ulike entrepriser. Flere av kontraktene vil ha et grensesnitt mot hverandre i forskjellige faser av prosjektet. Nå skal jeg kort gå gjennom alle kontraktene, før jeg senere går detaljert gjennom hver enkelt. Rådgiverkontrakt 1 omfatter prosjektering av konkurransegrunnlaget til totalentreprisen for vei fra Arna til Trengereid, i tillegg til konkurransegrunnlag for forberedende arbeider. Denne er skilt ut som en egen kontrakt fordi vi ønsker å få denne raskt ut i markedet. Rådgiverkontrakt 2 omfatter prosjektering av byggeplan samt konkurransegrunnlag for øvrige entrepriser med unntak av signalkontrakten til jernbane. Flere entrepriser med forberedende arbeider skal etablere påhugg, drive tverrslag, etablere kaianlegg, riggområder og deponiområder. Kontrakt 1 er vei fra Arna til Trengereid som omfatter ferdig tunnel som kan åpnes før resten av prosjektet er ferdig. Det skal bygges 2 tunneller med enveistrafikk samt broer og kryss i Arnadalen og noe vei i dagen på Trengereid. Kontrakt 2 er jernbanen mellom Arna og Trengereid. Kontrakt 3 er tunneller for både vei og bane fra Trengereid til Vaksdal. Kontrakt 4 er dagsonen i Vaksdal på både vei og bane. Kontrakt 5 er tunneller for vei og bane fra Vaksdal til Stanghelle, inkludert vei i dagen på Helle. Kontrakt 6 er dagsonen på Stanghelle, der det skal kobles til den eksisterende jernbanen samt bro over Dalevågen. I tillegg så vil det være gjennomgående kontrakter på hele strekningen. På spor og KL som en kontrakt, kontrakt 7. I tillegg vil denne kontrakten også modifisere Arna stasjon ved påkoblingspunktet og noe strossing i eksisterende Arna-Nipa-tunnel. En felles kontrakt for tele- og lavspent, kontrakt 8. Og banesignal vil også være en kontrakt for hele strekningen. Dette er et avrop på en rammeavtale. Prosjektet skiller seg fra andre store prosjekt ved at vi har mange felles løsninger. Dette krever mye av rådgiverne våre, fordi det ikke vil være mulig å prosjektere vei og bane isolert. Men de tekniske regelverkene må koordineres for å sikre harmoni og hindre motstrid mellom dem.
Rådgiver 1 skal lage konkurransegrunnlag for alle forberedende arbeider. Kontrakt 1 skal følge opp i byggetiden og ferdigstille FTV for forberedende arbeider. Rådgiver 2 skal lage konkurransegrunnlag for kontraktene 2-8, og i tillegg ha tett dialog og samarbeid med signalkontrakten som blir avropt på en rammeavtale. Han skal ha oppfølging i byggetid for alle utførelsesentrepriser og sammenstille all FTV for hele prosjektet. Nå presenteres kontrakt 1. Veitunneler fra Arna til Trengereid. Kontrakten inkluderer også dagsonarbeid i Arnadalen og på Trengereid. Anleggstverslag med kaianlegg er plassert ved Romslo. Her ser dere Arnadalen, hvor riggområdet og deponiet i Tangelandsheia er plassert på hver sin side av dalen. Her ser dere hvordan ferdig vei vil bli i Arna. Det skal bygges broer og portaler, samt tilpasse krysset til eksisterende infrastruktur. Anleggsområdet vil påvirke trafikert vei på begge sider av Arnadalen. Det er planlagt å levere stein til Gaupås, ca. 8 km unna, mens deponiet i Tangelandsheiene er ca. 1 km unna. Anleggstverslaget på Romslo ligger ca. midt mellom Arna og Trengereid. Avstanden fra Romslo til niene i Trengereiddalen og Vestredalen er ca. 6,5 km. Avstanden herfra til Tangelandsheiene er ca. 9 km. Dagsonarbeid i Trengereid vil kreve god anleggsgjennomføring. Årsdøgntrafikken i Trengereidkrysset er ca. 10 000 kjøretøy. Trafikken skal opprettholdes samtidig som det etableres forskjæringer og portaler i vest. Midlertidig omlegging av vei skal sikre tilkomst nedover i Trengereiddalen og opp til Gullbotn via fylkesvei 49. Deponiene i Trengereiddalen og Vestredalen er i umiddelbar nærhet. Riggområdet for denne kontrakten vil være det tilgjengelige arealet i Trengereiddalen og selve anleggsområdet. Ved Romslo er det søkt om sjødeponi for 5,3 millioner anbrakte kubikk. Tunesfjelltunnel mellom Arna og Trengereid skal drives som to tunnelløp. Tunneler har profil på T9,5 i begge løpene, og det vil si et tversnitt på rundt 67 kvadrat. Rømningskonseptet i Tunesfjelltunnelen ser sånn ut. Det er rømning mellom de to veitunnelene for hver 250 meter. Og rømning fra jernbanetunnelen som ble bygget i etterkant til en havarinisje i veitunnelen med avstand på maksimalt 1000 meter. Rivingen vil være fra Romslo, Arnadalen og Trengereid. Beregnede masser for Tunesfjelltunnelen er ca. 2,1 millioner anbrakte kubikk. Det er nære til Risnes kalkgruver ved driving. Kontrakt 2 er jernbanetunnel mellom Arna og Trengereid. Denne er på grunn av foreløpig bevilgningstakt planlagt med senere oppstart enn kontrakt 1. Kontrakt 1 og 2 benytter samme anleggstverslaget og kaianlegg på Romslo, ca. midt mellom Arna og Trengereid. Kontrakten inkluderer dagsonearbeid på Arna stasjon for å senere kunne koble til eksisterende jernbane. På Arna stasjon skal det bygges en ny portal for jernbane og rømningstunnel som kommer ut på sørsiden av Arna stasjon. Det er nærhet til eksisterende spor i drift, museumsjernbane og fylkesvei over portalen. Dagsonarbeid i Trengereid vil kreve god anleggsgjennomføring, og ÅDT i Trengereidkrysset er ca. 10 000. Trafikken skal opprettholdes samtidig som det etableres forskjæring og portal i øst. Riggområdet i denne kontrakten vil være det tilgjengelige arealet i Trengereiddalen som for kontrakt 1, samt selve anleggsområdet. Anleggsverslag på Romslo har avstand til deponi i Trengereiddalen og Vestredalen på ca. 6,5 km. Mottaksmuligheter for stein på Gaupås er ca. 6 km fra Arna stasjon og 10 km fra Romslo. Ved kaianlegget ved Romslo er det søkt om sjødeponi for til sammen 5,3 millioner anbrakte kubikk. De første 600 meterne fra Arna stasjon mot Trengereid vil i denne kontrakten være en enkeltsporet tunnel med tverrsnitt på ca. 77 kvadrat. I tillegg etableres også rømningstunnel. Det vil være drift i eksisterende Arna-Nipa-tunnel i hele anleggsperioden.
ca. 600 meter inn i fjellet fra Arna stasjon vil Arna-tunnelen gå over fra enkeltsporet til dobbeltsporetunnel. På Arna-tunnelen er det nærhet til Risnes kalkgruver og Arna-Nipa-tunnelen på både vei og jernbane. Det skal etableres rømning opp til dagens Arna-Nipa-tunnel E16. Den dobbeltsporete tunnelen vil ha et tverrsnitt på 121 kvadrat. Rømningskonseptet ivaretas med rømning for hver 1000 meter fra Arna-tunnelen inn til en havarinisje i nærmeste Tunesfjell-tunnel. Den dobbeltsporete delen kan drives fra Romslo og Arna. Beregnet uttak fra Arna-tunnelen er 1,9 millioner anbrakte kubikk. Kontrakt 3 er vei- og banetunneler mellom Trengereid og Vaksdal. Anleggstverrslag med kaianlegg er plassert ved Langhelleneset. På Trengereid skal det etableres forskjæring og portaler i øst. Krysset skal ferdigstilles slik at det henger sammen med det kontrakt 1 har bygget i tidligere fase. Deponiene i Trengereiddal og Vestredal er i umiddelbar nærhet. Som tidligere nevnt for kontrakt 1 og 2 vil det være rundt 10 000 kjøretøy som passerer Trengereidkrysset hver dag. Trafikken skal opprettholdes gjennom anleggsperioden. Ved kaianlegget ved Langhelleneset er det søkt om å deponere 4,2 millioner kubikk i fjorden. Fra Langhelleneset er det ca. 8,5 km til deponi i Trengereid og Vestredal. Veitunnel mellom Trengereid og Vaksdal, Raudnipa-tunnelen, har T10,5-profil med et tverrsnitt på 75 kvadrat og toveistrafikk. Jernbanetunnel på strekningen Trengereid-Vaksdal, Skulstad-tunnelen, vil ha et tverrsnitt på 121 kvadrat. På strekningen Trengereid-Vaksdal vil det være rømning mellom vei og jernbane hver 500 meter fra jernbanetunnelen til en havarinisje i veitunnel. På Raudnipa og Skulstad-tunnelen mellom Trengereid og Vaksdal vil det være drivemuligheter fra Trengereid og Langhelleneset. Det er nærhet til flere eksisterende tunneler i området, både på europaveinettet og lokalveinettet, samt grøsgardgjelet som har lav overdekning. Beregnet masseuttak for Raudnipa og Skulstad-tunnelen er ca. 3,7 millioner kubikk. Kontrakt 4 er Vaksdal dagsone. I Vaksdal kjører det ca. 5500 kjøretøy på E16 hver dag. Trafikken skal opprettholdes i anleggsperioden. Det skal etableres forskjæringer og portaler i nord mot Stanghelle, og det skal etableres forskjæringer og portaler i sør mot Trengereid. Jernbanestasjonen bygges uten stasjonsbygning. Utenom selve anleggsområdet er det riggareal i umiddelbar nærhet. I Vaksdal er det som tidligere nevnt regulert for to alternativer. Her vises B2 med jernbane i Vaksdal sentrum og vei i Tolåsen. Avstand til deponi Vestredalen er ca. 14 km, og avstand til deponi Dalhagen er ca. 13 km. Forskjellen mellom B1 og B2 er at i alternativ B1 går jernbane og ny vei rett ved siden av hverandre gjennom Vaksdal. Eksisterende E16 må legges om, Bogatunnel blir flyttet østover, og omlagt vei vil gå mot eksisterende Jamnatunnel. Anlagsområdet grenser for øvrig mot Vaksdalselven, kjøpesenter, rørgate til kraftverk, høyspenttrasé og boligområde. For alternativ B2 vil jernbanen flyttes litt lengre vekk fra senteret enn alternativ B1. Eksisterende E16 blir liggende som i dag, mens man bygger ny E16 i Tolåsen. Anleggsområdet grenser ellers mot Vaksdalselva, rørgate til kraftverk, høyspanntrasé og boligområde. Kontrakt 5 er vei- og jernbanetunneler mellom Vaksdal og Stanghelle-Helle. Kontrakten inneholder også Helle dagsone. Dette er enden av veitunnelen i dette prosjektet. Ved Helle passerer ca. 5700 kjøretøy i døgnet. Det skal etableres forskjæring og portal på Bergfjelltunnelen, der veikryss må tilpasses eksisterende infrastruktur. Anleggsverslag med kaianlegg er planlagt i Fossmark-området. Det er søkt om å deponere 3,2 millioner anbrakte kubikk i fjorden. Ved Dalehagen, som er ca. 3 km fra Helle,
det planlagt at det etableres knuseverk i tilknytning til deponiet. Bærfjelltunnelen er identisk med Røvenipa-tunnelen, med en ettløpstunnel med toveistrafikk med tversnitt på 75 kvadrat. Vaksdalstunnelen vil som for Skulstad-tunnel ha et tversnitt på 121 kvadrat. Sør for Stanghelle etableres det et ventespor. Tversnittet vil være 179 kvadratmeter over en lengde på ca. 1000 meter. Som for Raunipa og Skulstad-tunnel vil rømning mellom jernbane og vei foregå med maks 500 meter avstand, og fra jernbanetunnelen til en havarinisje i veitunnelen. Ved Fossmark-området er det regulert fire alternative sjødeponi. Kun ett av de vil bli benyttet. Dette blir bestemt ved godkjenning av reguleringsplan. Det vil være drivemuligheter fra det godkjente tverrslaget til sjødeponi i retning Stanghelle og Vaksdal for begge tunnelene. I tillegg vil det være drivemuligheter for veitunnel fra Helle. Anleggsområdet har nærhet til Jamna-tunnel, Fossmark kraftanlegg og Lågskartunnelen i tillegg til bebyggelse. Beregnet masseuttak for Bærfjell- og Vaksdal-tunnelet er ca. 3 millioner anbrakte kubikk. Kontrakt 6, Stanghelle dagsone, er Stanghelle stasjon og klargjøring for påkobling mot eksisterende spor i drift. Det skal bygges bro over Dalevågen. Det skal etableres byggegrop som stasjonen skal bygges i. Det skal bygges en kulvert mellom stasjon og Vaksdalstunnel. Riggarealet er plassert syd for anleggsområdet. På Stanghelle er det ca. 5700 kjøretøy som passerer i døgnet. Nye veikryss i Stanghelle skal etableres, mens landskapet rundt skal tilpasses ny infrastruktur. Avstand til Dalehagen er ca. 4 km. Det er nærhet til E16 og jernbane i drift. Arbeid med skjæring ved påkoblingspunkt mot eksisterende Vossebane nord for Dalevågen vil være tilknyttet deponi Idlesundet via anleggsvei langs Vossebanen. Beregnet master i skjæring som skal fraktes til deponi Idlesundet er ca. 120 000 kubikk. Deponi Idlesundet er dimensjonert for denne mengden i reguleringsplanen. Kontrakt 7, en gjennomgående kontrakt for spor og kontaktledning fra Arna til Stanghelle, en strekning på ca. 28 km. Vi er usikre på hvordan denne kontrakten treffer markedet, og vi ønsker gjerne innspill. I første fase skal det utføres grunnarbeid på sørsiden av Arna stasjon frem mot tidspunktet der man flytter togtrafikken til å gå gjennom den nye Arna-tunnelen. I fase 2 skal eksisterende Arna-Nipa-tunnel strosses til et tverrsnitt på 77 kvadratmeter de første 600 meterne. Prosjektet har så langt i planleggingen forutsatt ballastspor. Nye arbeider vil utføres parallelt med kontrakt 8 og 9. Man vil dele riggarealet seg imellom. Kontrakt 8 er en gjennomgående kontrakt for tele og elektro fra Trengereid til Helle for vei, ca. 19 km, og fra Arna til Stanghelle for jernbanen, ca. 28 km. Vi er også usikre på hvordan denne kontrakten treffer markedet, og vi ønsker gjerne innspill. Mye arbeid vil utføres parallelt med kontrakt 7 og 9, og man vil dele riggarealet seg imellom. Det vil være et opphold i denne kontrakten på rundt ett år fra driftsettelse av nytt spor til etter kontrakt 7 er ferdig med å utvide eksisterende Arna-Nipa-tunnel. Først da kan kontrakt 8 utføre siste del av sitt arbeid, slik at strekningen fra Arna til Stanghelle er ferdigstilt. Her ser dere en tentativ fremdriftsplan for prosjektet. Planen vil kunne justeres avhengig av bevilgningene til prosjektet. Prosjektet planlegger å nå investeringsbeslutning i 2023 og med anleggsstart i 2024. Rådgiverkontraktene planlegges da i forhold til dette. Kontrakt 1 er avhengig av veimidler og vil være den første som sendes ut i markedet. De øvrige kontraktene er avhengig av jernbanemidler som ligger an til å komme et par år etter at investeringsbeslutningen er gitt. Det vil derfor være et par års opphold fra første kontrakt til de øvrige kontraktene lyses ut i markedet i løpet av en treårsperiode. Vi regner rundt 10 års anleggsperiode for prosjektet. I tillegg til de forskjellige grensesnittene mellom kontraktene 1-6, så vil det også være grensesnitt mot de tekniske kontraktene 7, 8 og 9.
Kontraktene 7, 8 og 9 vil jobbe parallelt på strekningen, og dette monteres på en god måte for å sikre en god og sikker gjennomføring. Jeg hører gjerne på innspill fra dere om hvordan vi bør planlegge dette. Det er lagt opp til at kontrakt 1 vil være den første kontrakten som starter opp. Kontrakt 2, jernbane Arna-Trengereid, og kontrakt 3, vei og bane Trengereid-Vaksdal, skal også utføre arbeider i Trengereid. Man kan nå havne i en situasjon der alle tre kontraktene utfører arbeid på Trengereid samtidig. Hvilken kontrakt som skal bygge gang- og sykkelvei samt forbikjøringsfelt i Trengereid-Dalen, er ikke klart per i dag. Dersom dere har synspunkter på dette, så lytter vi gjerne. Kontrakt 4 vil etablere portal i Vaksdal. De vil drive ca. 50 meter innover i fjellet, og vil her ha et grensesnitt mot kontrakt 3 i sør og kontrakt 5 i nord. Det er arbeidet med reguleringsplanen ikke lagt opp til driving fra Vaksdal. Vi er usikre på om denne kontrakten bør inkluderes i kontrakt 3 eller 5 for å muliggjøre tilkomst til tunnel fra Vaksdal. Kontrakt 5 og 6 vil ha grensesnitt i fjell, der kulvert bygget av kontrakt 6 møter tunneler drevet av kontrakt 5. Det er i arbeidet med reguleringsplanen ikke lagt opp til driving fra Stanghelle utenom de 50 meterne i fjell fra Stanghelle. Alle kaianleggene er planlagt som egne entrepriser, hvor entreprenøren får ansvar for både design og drift av anleggene. Reguleringsplanen inneholder i dag 4 kaianlegg med mulighet for sjødeponi i Fossmark-området. Hvilket som er aktuelt å benytte, det blir vedtatt ved godkjenning av reguleringsplanen. De to sydligste alternativene vil kun ha tilkomst via sjø, mens de to nordligste vil ha tilkomst via E16 og kaianlegg. Tekniske kontrakter vil installere sitt utstyr på tekniske bolter montert av tunnelentreprenørene, samt benytte føringsveier som er etablert. For å sikre prosjektet sin framdrift, så er vi avhengig av at de tekniske fagene får tilgang til å utføre arbeid i tunnelet, samtidig som drivekontraktene i sluttfasen av innredningsarbeidet. De tekniske kontraktene, de vil arbeide parallelt. BKK skal installere høyspentanlegget. Dette er tenkt å utføres som parallell aktivitet med slutten av innredningsfasen til drivekontrakten og i starten av de tekniske fagene. Prosjektet er interessert i å få tilbakemelding fra dere angående grensesnitt og samtidighet. Da vil jeg gjerne takke for at dere har tatt dere tid på å høre på denne presentasjonen. Der jeg på vegne av fellesprosjektet Arna-Stanghelle har presentert våre tanker så langt om utførelsen av prosjektet. Vi planlegger nå 1-til-1-samtaler i oktober-november. De som ønsker 1-til-1-samtaler med prosjektet, de sender en e-post til Kristian Sletten. Da gjenstår det å si tusen takk for oppmerksomheten.